Hallo, YouTube. Dette her er Barfar, og vi er tilbake med en ny, samtidig gammel mini. Eller, den er ny. Dette kalles Hunger Games. Det er politidistrikt. Jeg er Johan. Vi er distrikt 1. Det er som Hunger Games-filmen. På bare litt bedre versjon enn det pleier å være, liksom. På Surviving Games. Fordi stort sett alle survival game servere er inspirert av det da, så ja, jeg tenkte hvorfor ikke prøve ut den her, så gikk jeg inn på den her av det første game i stedet, jeg fikk jo rakkebokser forresten. Det er nice, det er nice, det er nice, så det er to. Bare kommer jeg akkurat til riktig tidspunkt. Kommer nå. Nei, fuck it. Til legg. Vi går opp her. Det er vel noe chest her opp. Da var det en chest. Fiskestenger. Skjønner vi fiskestenger? Nei, nei. Shit, sommer. Elpen, det er litt litt sånn her skal være blod. Ja, vi går lenger oppi. Why not? Oh, wow. Det er det. Det er det ikke mye til. Oh my god. Fiskestenger everywhere, eller? Følger jeg tar inn. Vi går opp her. Nei, det blir ikke vann. Lall, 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 lall. Kanskje jeg skal prøve å følge vannet hele veien opp. Kanskje det er noe chillpill på toppen. Who knows? Her er det i hvert fall en hule. Vi går den her. Ja. Beklager om dere ser litt nå, men... jeg kan dessverre ikke få gjort noe med det. Så vidt jeg ser om vi selv prøver å gå ned, så går det rett sånn. Ja. Hela. Da ble jeg tatt fyr på. Shit. Slukker vel. Åh, shit. Hva er det litt skummelt å gå med? Hva er det? Kan jeg bare gå opp igjen? Nei! Hva er det som gjorde seg til fyr?
nå dør jeg. Ok, jeg kan kjøre windrops på bordet. X576. Ja, så her fikk dere se hva meningen er, og så så dere, det her var vann i sted, ikke sant? Så nå har det blitt gjort om til is, som de tog på lag, og så er det mot an, ok, ja, så det er liksom... Han eide dem jo hardt da, men ja, han der hacker, hack. Ja, folkens, tusen for å se på, så ses vi igjen i en ny video snart. Ja, og da trodde jeg det var Havar, så ja. Vi ses igjen i en ny video snart, så tusen for å se på, folkens. Digger dere absolutt alle sammen, også meg, også takker for 77 subscribers. Tusen takk for det, det liker jeg. Det er ut. Utrolig gult, så tykker dere å se på, folkens, dyr er det veldig. Ha det bra. Peace.